Hallå allihopa, vi är tillbaka i förra episoden. Vi fick reda på att det inte var Aragog som öppnade, som vaktade hemlighetens kammare. Och nu har man blivit förstenad. Ska madame Pomfrit få se mig? Ah, Pomfrit! Vad är det hon håller? Det är en lapp med hennes egen handskrift på. Detta är det som står här. Bland de många fryktinjudande beist och monstre som finns i vårt land är ingen mer dödlig än basilisken, slangenes konge. Denne slangen kan vokse til gigantisk størrelse og leve hundrevis av år, og klekkes av et hønsegg som blir ruget på av en padde. I tillegg til sine giftige og dødelige hoggtenner har basilisken sitt grufulle blikk, og alle som møter det er øyeblikkelig dødsens. Edderkopper rømmer for basilisken, for den er deres dødsfiende. Basilisken rømmer bare for en eneste ting, og det er hanegal som er døden for dem. Men hvordan har basilisken kommet seg rundt i borgen? En kjempeslange! Noen måtte jo ha sett den! Rør! Ronny, den har brukt røropplegget! Jeg har hørt stemmen inne fra veggene! Den piken som døde! Argarap sa at hun ble funnet på en do! Hva om hun aldri kom ut fra den doen? Hva om hun er der ennå? Du tror vel ikke? Ikke stønne, Stina! Inngangen til mysteriekammeret! Hva om den er på... Stønne Stinas do! Alle elever innfinner seg på sovesalene øyeblikkelig. Alle lærerne møter opp på lærerværelse med en gang. Å nei! Ikke enda et angrep! Ok. Høffy! Ja, det hadde vært et nytt angrep, og det verste så langt. Denne gangen hadde noen forsvunnet. Det var Gulla Wiltersen. På veggen sto det... Skelettet hennes vil ligge i kammeret til evig tid. Nå måtte da galt fort stenges. Professor Gullmedal hadde fått i oppgave å redde Gulla, men Harry og Ronny var helt ut av seg av bekymring. Noe måtte gjøres. Fort det, Harry! Vi må redde Gulla! Vi trenger en plan. Jeg går til Stønnestien og Sto og prøver å finne inngangen til mysteriekammeret. Jeg går og finner Gullmedal. Skulle ikke forundre meg om han prøvde å snike seg ut fra Galtvort. Ok, bare en sak jeg ikke fattar. Jeg fattar egentlig ikke. Hur fikk så där mycket textplats på det där lilla pappret? Nåja, det är ju... Galtvort, sa ni på norska. Eller på... Hogwarts, sa ni på svenska. Magi. Jag förstår mig inte på det.